President, etter Russlands brutale invasjon av Ukraina har Europa donert store mengder med ammunisjon til Ukraina. Europa, herunder Norge, står i en fare for å slippe ammunisjonsberedskapen for lavt ned. Spørsmålet som skal stilles i første innlegg. Skal spørsmålet gjentas? Ok. Kun det. President, etter Russlands brutale invasjon har Vesten donert store mengder ammunisjon til Ukrainas forsvarskamp. Mange land står i fare for å slippe seg for langt ned i ammunisjonsberedskap, også Norge. Som en av få ammunisjonsprodusenter i Europa er Nammo på Raufoss avgjørende. I alternativ budsjett la Høyre inn midler til Nammo til en økt produksjon på 600 millioner kroner til å kjøpe mer ammunisjon. Nylig uttalte NATOs generalsekretær behovet for økt støtte til Ukraina. Hvordan vil regjeringen øke ammunisjonsproduksjon i Norge? Statsråd Bjørnar Gram. President, Russlands angrep på Ukraina har på grunnleggende vis endret den sikkerhetspolitiske situasjonen i Europa. Ukrainerne forsvarer seg heroisk, men er samtidig helt avhengig av hjelp med blant annet våpen, ammunisjon og annet militært utstyr. Norge har helt siden krigsutbruddet bidratt med omfattende støtte, og det vil vi gjøre så lenge det er behov for det. Den siste donasjonen vi kun gjorde var en dobling av antallet artillerigranater fra egen beholdning med 10 000 nye granater. Representanten har rett i at det er begrensninger i mange lands beholdninger til ammunisjon og Norge. Samtidig vil jeg si, president, at vi nå står i en ekstraordinær situasjon. Russland kan ikke vinne fram med sin aggresjon. Vi må derfor være villige til å vurdere ytterligere donasjoner fra egne beholdninger, selv om det for en periode gir oss lavere kapasitet og utholdenhet enn det vi strengt tatt ønsker. Dette forutsetter selvsagt at vi har en plan for å gjenanskaffe donert materiell og for over tid styrke egne beholdninger. Sammenlignet med opprinnelig budsjett for 2022 foreslår regjeringen i tilleggsbevilgninger som kom etter krigsutbruddet ytterligere 400 millioner kroner til anskaffelse av ammunisjon til egne lagre. I budsjettet for neste år er det bevilget ytterligere 465 millioner kroner for å styrke beredskapslagrene til ammunisjon. Regjeringen fikk videre tilslutning til å gjenanskaffe donert materiell som fortsatt brukes av Forsvaret. Regjeringen fremskyndet i fjor også oppstart på en større anskaffelse av artilleriammunisjon 3 år tidligere enn planlagt. Videre vil i tilknytning til en eksisterende rammeavtale med Nammo og arbeides med tiltak for å forbedre råvaretilgangen for fremtidige leveranser. President, krigen har medført en sterk internasjonal etterspørsel etter våpensystemer og ammunisjon. Det er dermed et godt grunnlag for at industrien på markedsmessig grunnlag kan gjøre investeringer for å øke sin produksjonskapasitet. Vi ser da også at både norsk og alliert forsvarsindustri gjør store investeringer for å øke sin produksjon. Det kan likevel være behov for forsterket samhandling mellom industriaktører og myndigheter for å legge et godt grunnlag for økt produksjonskapasitet, særlig tilfeller hvor det kan være usikkerhet om etterspørsel over tid og følgelig usikkerhet om bedriftsøkonomisk lønnsomhet. Nammo er en betydelig europeisk ammunisjonsprodusent. Forsvarsdepartementet er i tett dialog med Nammo om hvordan vi kan bidra til den videre utviklingen av produksjonskapasitet for økte leveranser og beredskap, særlig artillerigranater. Det kan være flere måter å gjøre dette på uten at det her vil gå i detalj i et pågående arbeid. Regjeringen vil selvsagt holde Stortinget orientert på hensiktsmessig måte, president. Elvenes. President, Nammo er en av 4 store ammunisjonsprodusenter i Europa. Hver gang dette spørsmålet kommer opp, så er svaret tilbake at man er i prosess, man er i samtaler med Nammo. Nammo har jo selv anmodet om finansiell samarbeid og finansiell støtte fra myndighetene for å øke sin produksjonskapasitet og for å øke sin lagerkapasitet. Vil regjeringen bidra til raskt at Nammo er i stand til å maksimere sin produksjonskapasitet og få bedre lagerfasiliteter? Statsråd Gram. Ja, president, som jeg sa, så har vi dialog med Nammo for å se på hvordan vi kan understøtte en styrking av produksjonskapasiteten i Norge. Mye tas jo nå på markedsmessige vilkår, men som jeg sa i svaret mitt, så kan det være hensyn knyttet til bedriftsøkonomisk lønnsomhet som tilsier et kjettere samarbeid mellom myndighetene og industrien, og den dialog rundt det har vi. Og så viser jeg jo til at vi også da har fremskyndet bestilling av ammunisjon, nettopp for å gi et bedre forutsigbarhet for industrien, sikre våre leveranser selvfølgelig, men gi forutsigbarhet for industrien, sånn at man nå har et bedre grunnlag å ta sine investeringsbeslutninger på. Elvenes. President, Nammo kan jo umulig være fornøyd med et slikt svar.
Og den mer alvorlige konsekvensen er jo at man ikke klarer å produsere det volumet av ammunisjon som man kunne ha klart. Du nevnte selv at vi har nå donert 10 000 artillerigranater til Ukraina, nettopp gjort. Og også vurdert de beredskapsmessige konsekvensene for Norge. Spørsmålet er, når vil lagrene være fylt opp av ammunisjon som man har donert til Ukraina? Statsrådgram? Ja, president, jeg kan ikke gi et presist svar på det. Det som så langt er donert med tanke på gjenanskaffelse er jo de to første donasjonene knyttet til artillerigranater, og det er til M72 panservåpen. Det her temaet følges løpende opp i dialog med industrien, og vi har jo nettopp framskyndet bestillinger for å sikre at vi har så god tilgang til de leveransene som vi trenger som mulig, president.